Ich würde gerne den Marshmallow Flow State Microsoft anstatt der Swift Key und noch ich kann alles ganz ab auf Facebook. Firma neu gehabt, total für Android Developers. Ich wähle brav für Google. Google hat Probleme mit Android Brückerbasten. Ich flirre auch, immer schon nach. Und die fast ganze Zahl, wie ich sagte, war 1,2% broke Android Marshmallow. Die 1,2% des broke Android Marshmallow will ich anteilen, nächstes Telefon haben. Mange Mobilproduzenten haben ich rüller aus Marshmallow-Updateringen ändern und ingen wird heller, noch die kommen. Android Lollipop hat 34,1% der Android-Anteilen. Und trotzdem noch so, Android KitKat stößt mit 35,5% auf Android-Anteilen. Mangen aufs Halletverbild ist daher noch zu schreiben. Und Utwickler mit Overman hat Lust, du ja noch mit dette, und die hat lagt ein Programm, so slettet du schreiben, ich tror, hat inaktiv i 5 Sekunden. Selber Programmet ganske enkelt. Du velger font, överskrift und tidsramme, så det bare å begynne å skrive. Så det sånn, hvis du faktisk vil at teksten ikke skal forsvinne, så må du bare fortsette å skrive. Programmet vil koste 99 kroner på iOS og 139 kroner på OS X. Ifølge The Financial Times så har Microsoft kjøpt opp tastaturet SwiftKey. Microsoft la ut $250 million, så tilsvarer ca. 2,13 milliarder norske kroner. Om Microsoft er interessert i den teknologien, så kan forutse det neste ordet. Den teknologien kan bli brukt til flere ting enn bare tastatur, så det er lov å lurer på eller spekulerer om det faktisk var derfor Microsoft kjøpte opp SwiftKey. Et nytt EU-direktiv gjør at mange i EU-landet må spørre foreldrene sine om å bruke Facebook eller generelt sett sosiale medier. Alle sånne som må ligge mellom 13 og 16 år, men og Norge som er i EU-US må vel antageligvis også sette aldersgrenser på sosiale medier. Seniorrådgiver Thomas Haugen Hepse i Medietilsynet er skeptisk til aldersgrenser på 16 år på sosiale medier i Norge. Jeg tror ikke dette er klokt. Det er på disse arenaene barn og unge er. Og det er viktig at de ikke blir satt på sidelinjen. De bruker Facebook og andre sosiale medier til kommunikasjon og sosial omgang. Dette er en viktig del av hverdagen. Seniorforsker Peter Bø Brandser er også skeptisk til dette å si til NRK. Dagens unge er kanskje den mest overvåkne ungdomsgenerasjonen noensinne. Nå skal jeg fotfølges i sosiale medier også. Dette synes jeg høres uklokt og urovekkende ut. Men som alle vet, så er det jo ganske lett å jukse til alderen sin på internett. Det var alt jeg hadde for i dag. Link til kilder er nede i beskrivelsen. Hvis du har ideer til hva jeg kan ta opp neste uke, skriv det nede i kommentarfeltet. Jeg er på Twitter. Jeg skal prøve å oppdatere Twitter-kontoen med hva jeg gjør i forhold til kanalen, og hvis du likte videoen, trykk like og abonner for mer.